spillere som har vært med på litt av hvert. Definitivt, og hvis kampen fortsetter. Men det er der mot Tobias Skjøtten, og der er Jonas Simonsen, og det er straffen for Finnsnes. Og Simonsen, ja, han bommer på den, det er stolpe. Og så er det Sletten som kommer inn der mot Rongved, skuddet går utenfor. Får skjedd vekk ballen. Etter en del om moment, 3-2, Barlov får en del om moment. 3-2, Barlov får en dytt, og det blåses. Ja, og vi ser jo også at de er i stand til å kombinere ute på venstresiden også. Gullkort. Der er Quint Jansen, der er Grønvål, og så er Jonas Simonsen, tar den fint ned, og så kan det skytes Jonas Simonsen! Og det er kjemperedning! Ja. Bullsson, men det var blåst. Høyrebekken, den er fin, den er smart, men skuddet går over. Og så er det Løvland som blir å få gul kort, og Løvland blir da suspendert. Espen Rogne. Og der blir Løvland lurt, og det er tungt skudd, men det skuddet går over. Og det er ut av posisjon for å komme inn i press. Østerås, her er det mulighet for skjøt, og der er det nesten scoring. Nå er det et bra trøkk her i Freimilag. Og så skal det skytes av Løvland. Og så skal det skytes av Skjøtne, og der er det redning igjen av... Og så kommer det et skudd. Det er godt forsøkt. Det er lov å prøve. Bergersen sterk i lufta. Og så skal det skytes. Den blir jo over. Det så vi før han skjøt. Det handler litt om balansen du har. Oi, helt bra kommunikasjon der i forsvaret til Skjøt. Au. Au. Og her da. Målskudd. Det er spillere som har vært med på litt av hvert. Definitivt, og hvis kampen fortsetter det sporet her... Start på vinteren. Kombinere det med vanlig fotball. Grønvoll over. Ja, det er umulig å få avspann. Ganske passiv oppvarming, vil jeg si. Gamle folk behøver ikke varme opp så lenge. Den er fin, og her er det en mulighet for Skjøt. Og den tar den vare på. Nei! Skuddet går over. Ja, litt heldig der, Jansen. Blir... Eller frispark, Birkeland her. Og så slås det 45, Tobias Skjøtne. Av de beste spissene i denne avdelingen, så vi skal ikke stå på det på at det gjelder kvalitet. Da kommer Essa, han har vært veldig god. Stormer fremover. Jensbrotten Rongve, her mulighet for Budusson, og det er fin redning. Så det kan bli veldig tøft. Der heddes det tvellegger av Skjøt, og så er det skuddet, og det går over av stopper Amda. Det også. Tobias Skjøtne, svinger den inn. Heddes unna, Løvland kan gå på skudd, og det er en bra treff av Andreas Løvland. Se opp i feltet, bakerste stolpe mot Glenn Martin Andreasen, og så er det Markus Sletten som kan ladde og sikte, og Sletten har skjut, og det er like utenfor. Og det er så... Ja, dette er nervøst. Det er nervøst på matta også, det er nervøst på sidelinjen og overalt her. Skuddet kommer, og det er skåring av Skjøt. Det er skåring av Skjøt, det er Budusson. Skuddet kommer, og det er skåring av Skjøt. Jens Rognved, Hans-Henrik Johansen, trøbbel for den. Du sa 16 mål. Yes. Her kommer Essa. Stormene fremover. Han er så lydende. Budusson. Tavakoli ligger og lurer inn i boksen. Og den får han vekk. På totalt kaliber. Her kanskje for målskredd. Glenn Martin Andreasen går i bak. Forskjer over store områder her nå. Skjøt. Og det er leite. Og det er punktering. Nei! Den går utenfor. Fra Østerås. To mann alene igjen i forsvaret. Der mot Quint Jansen. Kommer med hodet på den. Men det blir et hjørnespark. Og det er rett avgjørelse. Går mål. Og der går ballen rett opp i lufta. Fredrik Lund. Fin manøver, men skuddet går utenfor. Østerås. Gult kort. Det er den nye andre divisjonen til neste år. Og det blir jo uansett et sportslig løft da. Absolutt. Og en tøffere avdeling enn det.